de som lesa King James Bibeln. De gjør det til at de har ete nekka inn i sin anda, nekka som de kjenner inn i ui her. De kunne ikke forklare det. Det nekka, det en sannføring, det nekka som du føler til vorst, til eise, at dette hån. Jeg hører det. Jeg forklarer, ikke doktor, jeg kan ikke forklare det. Det kan ikke prekvast, du vet, jeg har ikke opprunnet handlet til nekra bøk, men jeg føler bare dette det. Og tar som Kanada, tar prekve viser seg være i okkara bøk til okkon. Men tar som ikke vilja tryggva, tar løyde etter Guds år, løyde etter opprunnet handlet, det kommer dere til å finne. Men vi takkar bara vi tusen god og giv okkon. Og jeg visste, og Arne brukte King James Bibelen, at de var der retta. Og det visste jeg inn i uimer, inn i andan. Og det nekka vi tog at du hever eti hana inn, så støyder hun hitt ut. Hitt ikke langer ut en anda. Victor og Dalsa Bibler jo ikke ui munnen anda. Altså, jeg kunne sagt hjärsta, men jeg vil heldur si anda. Munnen anda. Og i munnen anda det Guds år jeg har vi eti, og som gøyme, og som bor ui mer til King James Bibelen. Enska, og nu òsne føreska. Og tar sier at de som kanningar sier at de som leser mest ui Bibelene av tryggvande folk til negg flest av tøymon som altså de som leser mest, de leser King James. Altså det negg mer. Hinn nere av 20%, og vi oppi av 40%. Vi av tøymon som leser negg i Bibelene. Og det så merkelig, og et annet som vil si, at hon så tung og streven inntil du berist vi og berist han, det akkurat som at tagen så kommer inn og i kyli og andan til romar henne og kyler henne og hever etjan inn i andan. Så ja, for det første, du slipper henne omgang til atter. Men for det neste så det til at hon blev där så dyra bär. Tog släppte hon omgang jatter. Hon blev där så dyra bär och allt det markhatliga som heimer flänner efter som andre tryggvande grunn blinda i tryggvande ikke suttja ta vekra og i åralænon og jeg sier foten og vøkru årene ta det første kanna deg så det så neiv og så djup og så bøynrettjen at ikke anna år hei vært godt nok. Først at oppdatere alle seg årene, så hei jeg mist nekka. Enska King James. Hun øyre har vi så fått noe årene. Og det just òsne det som en pastor av tog at gjerana dyra bæra. Som en dyra bæra perla. Som tog seldi alt fyrir og kjepte, du varst, så hun tar alt. Hun Guds år. Hun Du elskar vi denne. Og du har vi Spoi, Victor og Dahl, NASV, NIV og alt annan pavans skrampel oppi ur okkon. Ta bor i okkon. Amen. Ezekiel og Johannes og Patmos, altså Johannes og Patmos, ikke Ezekiel og Patmos. Men Ezekiel og Johannes og Patmos, auto baukarutlna. Og hon var uttara munne søt, og uttara bukje bosk. Hon var sur, hon var søt og bosk. Hon var søt og bosk. Og uttara munne var hon søt, alt så godt, men da hon kom ned i bukjen så var hon bosk. Søtløgjen altså heter det Guds ord her ute. Søtløgjen ein pastor, til alt det gaua. Men så det borskløgjen til løyingen, som det kostar at hava etiet her. Og hava det ut der, og ikke kunna, og ikke vilja. Spujat oppatur, lukka som man spujat Dahl og Victor oppatur. Nå, hetta spujat ikke oppatur. Aldrin. Fyrst skal høtti av. Og så det her, så to en oddball, en ordentlig oddball, altså. En totalur
snedjur snil, altså. En ordentlig, du vet. Tikkas nær, hikkar han gongur. At det er nær som tog i første King James, og hever korset antak, og alt pass, alt med spyrir, alt flenda, og hva er dette for nekka? Ja, det er ikke morgen skott etter, du vet slett ikke. Det er ikke annars for nøkron. Men de som hava prøva, og de som hava lise, de som overhøver hava rønt, og en mann eller tvær, at lise jo henne, er det så ikke det knapt lande, de føler nekka i andan, de har det smakka, de har det eti av henne, og de er kommet inn, så for at det smakka til, de eti til hvordan søtt det er, og de så sida vi omkran, hva skal at la mer damer bedre hes, jeg bruker hes, jeg trygg vi hentar den til natta, så hittar det etter, og så vil du nesten, ja, først nesten støtter ut, men søytene vil du støtter ut, du kommer slett ikke avtakka det. Om du er fittur, ja, hvis du bare sitter her og ikke sier, bare helter du første King James og leser igjen, og nesten bare sånn der, så kan du nok få fri, men sier du 8 år, så vil du hette av vår, og spotte av vår, og ditten datten. Det er borska. Og Jesus sier i Johannes, at ta i løying og etsøkt ryser opp for i årsens skuld, alt for å få det møyn på og falla borster. Få ikke du møyn på av tøy? Nei. Få ikke du møyn på av tøy? Stadstinner, og vær restur, og vær støvfastur, elska Guds ord, og vær du tryggvur fram at endan og fram at deian. Og Herren skal gjeva deg løsens krona. Elska Guds ord, ja, da skulle vi så sannelig. Skulle vi så sannelig. Og manuskriptene, handritene her nere fra Alexandrio, og de som kommer til pavadømme, de er pervertera. De bera fingra merke antikrists og satans. De ser han som hever eio. Det vi sutja til at titlar og nøvn og ting som kommer fire, som vi kommer goddømme noen. De, tror jeg ikke altså, de kommer fire skjeiferer. Og disse titlar og disse nøvn kommer fire skjeiferer, etla og i tølen som kunne bøydas for skjei, og i til retta teksten. Men i Pavans tekste og i teksten fra Alexandrio fettler alt bare ting nira 6. Ikke 5. Ikke omanfor 6, nei, akkurat 6. Og at det er Pavans bøybler 666 bøyblen, og det er bøyblen som Dalle Victor. Det er den samme. Det er 666 bøyblen, Antikrist bøyblen. Men King James bøyblen, hun er den sanna. Det er tjei bøyblen, hun er fullkommen. Gjør så vel. Herren signen til. Amen. Til som elskar henne og til som vil bruke henne. Til som spottar henne, vil det her på tunna rokning. Herren kommer visselig at enda gjalda der, samsvarande vid du spott. Tun Guds enda lorst enda. Tun lorst enda godlese godspottar, du erst. Drumpur og asen, gjør så vel.